velkommen til mitt lille rede på YouTube, til min vlogg. Jeg heter Britt Arnhild, jeg 61 år. Jeg bor i utkanten av Trondheim i et rødt hus i en stor hage. Til daglig jobber jeg som rådgiver for Nidaros biskop og bispeområd. Men når jeg ikke jobber, så er det mye annet som fyller livet mitt. Strikking, hage, bøker, hytte, turer i skog og mark, og reising for eksempel. Så jeg er veldig glad i å ta bilder og film. Og etter å ha blogget daglig siden januar 2005, så har jeg nå utvidet repertoaret også å vlogge. Å ha tid til å leve, slow life, er viktig for meg. I den gode tida kan kreativiteten få utfolde seg. Gjennom masker som strikkes sammen på et mønster. Gjennom det å la fingrene grave i jorda mens jeg ser små frø spire og bli til fargerike vekster. Gjennom å lære mer om fugler og blomster. Eller å stå ved kjøkkenbenken og forberede et måltid til familie og venner. Det gode livet er nytt hver dag. Alene, i bønn, sammen med barnebarn, gjennom bøker, og ikke minst hverdagene, selve livet, sammen med han jeg elsker. Heisan! Vi har fortsatt ferie. Det ble bråstopp på ferievloggene mine fra Lofoten. Flere årsaker til det, blant annet litt lite internett. Og en del forskjellige årsaker. Men nå er vi så vidt hjemme. Vi kom hjem for en par timer siden. Vi har pakket ut koffertene våre. Vi har pakket ut litt mer. Slettes ikke alt. Terje er ute og plukker bær. Det er hans virkelig hobby. Store hobby på denne tida våre. Og jeg kunne ikke gi meg. Jeg måtte ta frem mobilen for å filme litt, for å få lagt ut en vlogg. Jeg hadde nemlig nesten gjort ferdig en episode som ikke er lagt ut enda, fra Lofoten. Vi var ute og fisket på det store Lofothavet. Jeg og Terje, Ingrid og Marius, Leander på 3,5, og lille Milian på 1,5 år. Han var med på magen til mammaen sin på hele turen. Og i tillegg så var faren til Marius der, altså svigerfaren til datteren vår, og så var det en skipper på båten, som skipperen heter Tom. Vi dro ut fra Stamsund, og det var en del vind den dagen, så vi dro ikke så veldig langt ut på havet, men langt nok. Og vi fikk en god del fisk, store torsker først og fremst, og litt småfisk. Det ble i hvert fall kalt småfisk. Jeg vet ikke om vi ville kalt det småfisk hvis vi hadde stått på svabergene utenfor hytta og fisket. Det var sei da. Han Tom synes det var veldig greit med de småfiskene. Noen fileterte den til oss. Han fileterte alle torskene. Så vi fikk det med oss. Men så tok han vare på en del sånn at han kunne ha det både til krabbemat og til ørn. Og mens vi var på båtturen så kastet han også ut noen til havørn som vi så. Og jeg fikk tatt noen flotte bilder av havørn, så de er med i denne filmen. Thank you.
når jeg bare får områet meg litt mer, forhåpentligvis i morgen, for på fredagen drar vi videre for en helgatur, så har jeg planer om å få laget en episode til strikkevloggen med litt mer. Men nå var det litt viktig for meg å få lagt ut denne fiskevideoen. Jeg har tatt masse film i Lofoten, og den blir med etter hvert i forskjellige episoder av denne vloggen fremover nå, tenker jeg. Men samtidig så vet jeg at det skal skje en del fremover også, så det blir mer video, mer filming, mer kjempespennende ting som skal skje, så bare følg med. Men jeg hadde lyst til å ta med en strikkerelatert ting i dag. Da vi var i Lofoten, så bodde vi først i Stamsund hos familie, noen netter før vi dro helt vestover, nesten til Reine, og bodde i Rorbu i en 8-10 dager. Men i Stamsund så holder Lofoten Wool til. Det er en bedrift som startet opp i høst, som lager garn. Der måtte vi selvfølgelig innom, og jeg skal se, tre sånne, jeg trenger ikke holde alle tre. Jeg måtte jo handle litt da. Jeg kjøpte naturfarger, plantefarger garn. Skal vi se om det står på dem. Steingjære heter den her. Nei, det står over litt hos plantefarge. Men den heter steingjære. Den her heter skarv. Og den her som har flere, den heter snøkvit. Det handler jeg hos Lofoten Wool. Fikk med meg en brosjyre også. Jeg har fulgt dem på Instagram omtrent siden de startet opp. Jeg har vært veldig spent på å komme til fabrikken deres. Det var nemlig mulig å få kjøpe garn fra Lofoten Wool mange plasser i Lofoten. Og det kommer jeg tilbake til i en senere episode. Et sted i hvert fall hvor vi fant garnet. Men jeg handlet da på selve fabrikken, der, altså hovedkvarteret til Lofoten Wool. Det virker som et fantastisk garn. Jeg har jo nok til å kunne lage en genser, så kanskje gjør jeg det, eller kanskje bruker jeg det her til et sjal. Og hvis jeg gjør det, så har jeg noen andre planer med de her to. Jeg får se litt. På den filmen som dere får se nå, så får dere se både litt av garnet, produksjonslokalene, og også noe av designene deres. Det hang veldig mye spennende i butikken. Så gå inn på hjemmesiden deres og se. Følg dem på Instagram. Dette er spennende. Altså, det er lokal bedrift som lager garn av lokal ull. Og det skjer jo heldigvis mange plasser i Norge nå. Det skjer i nærområdet her også. Jeg har jo snakket om det før. Når sauer som, når vilsau som helte ikke så veldig langt fra her vi bor, som jeg har kjøpt garn av, og som jeg helte strikket sjal, som har med retrite i Toskana gjør. Så det skal dere få se mer av senere. Jeg har vist det frem litt før, ja. Men det var litt Lofoten Wool, så her kommer det en film derfra. Thank you.
på vei opp til Lofoten så kjørte vi opp langs Helgeland. Dere har allerede vært med gjennom og ned på andre siden og rundt Torghatten. Vi kjørte forbi de syv søstre, og vi fulgte mange fjell oppover langs Helgeland. Og da vi kom opp til Lofoten og kom i det nye huset til broren min, så hadde vi utsikt rett over til Vågakallen. Broren min og familien hans, de bor i Stamsund, men hadde fantastisk utsikt rett mot Vågakallen. Og da måtte jeg finne frem på nettet sagnet om Helgelandsfjellene. Og det har jeg tenkt å lese til dere nå. Jeg fant det på, skal vi se, jeg tror det er en hjemmeside som Brønnøy har. Brønnøy kommune. Brønnøyguiden heter den. Sagnet om Helgelandsfjellene. Vågakallen og Suliskongen satt ofte og skuet mot hverandre. Vågakallen på Austvågøy og Suliskongen der oppe i Sulitjelma. De kranglet gjerne om hvem av dem som var konge over det største området. Den eneste gangen de var enige var når de klaget over dagens ungdom, som den gang som nå var umulig å råde over. De brydde seg bare om lek og moro, og ville ikke høre på fedrene sine. Suliskongen hadde sett seg nødt til å sende sine syv døtre ut til landet gode, slik at Lekkamøya, som var kjent for sin klokskap og sitt vakre ytre, kunne gjøre dem til ansvarsfulle og skikkelige unge damer. Vågakallen hadde gitt opp sin sønn Hestmannen. Han var full av ugagn og slettes ikke god å omgås. Han hadde flyttet for seg selv og kunne herje som han ville uten å bli forstyrret av faren. En vakker senvårskveld tok Lekkamøya de sju søstrene med seg ut for å ta et kveldsbad og leke seg i vannet. Hestmannen lå der nord og kjedet seg, da han plutselig speidet dem langt der borte. Søstrene lekte og fjaset i vannet, men det var den vakre Lekkamøya øynene hans falt på. Henne måtte han ha. Han kastet kappen over skuldrene, satte seg på hesten og jaget sørover om natten. Suliskongen våknet av levende og beveget seg nærmere sjøen for å se hva som skjedde. Lekkamøya hørte bråket og skjønte at her måtte de bare komme seg unna. Hun og de syv søstrene la på flukt sørover Helgelandskysten. Lekkamøya visste at det var henne han var ute etter, så hun løp fortere enn søstrene, som syntes det hele var både morsomt og spennende, og ikke kunne la være å leke seg litt underveis. Da hestmannen skjønte at han ikke klarte å nå henne igjen, spente han buen og sendte av gårde en pil etter henne. Men Sømnakongen, som hadde ligget der i nærheten av Brønnøysund og kikket på det hele, kastet hatten sin da han så pilen komme. Pilen gikk gjennom hatten og gjorde at den både mistet fart og retning. I villskapen og våryrheten hadde alle glemt hvor kort den nordnorske natten var, og plutselig kom sola opp, og alle ble til stein. Søstrenes kapper, som de kastet fra seg i flukten, henger over Dønnesøya. De syv søstre står rake og fine mellom Sandnes og Alstahaug. Hatten med hullet ligger utenfor Brønnøysund. Pilen på et skjær langt ute i sjøen, og Lekkamøya klarte akkurat å hive seg ned på Lekka. Hestmannen ligger litt lenger nord, og Suliskongens krone kan man speide mellom Børvasstindene. Den eneste som holder seg på samme sted er Vågakallen. Han sitter fremdeles høyt oppe i Lofoten og speider ut over riket sitt. Det var litt kort for i dag det. Så kommer det helt til slutt, som vanlig, enn så lenge, litt om strikkeretrite, som skal være i Toskana i april-mai neste år. Det nærmer seg jo påmeldingsåpning nå. Den 20. august planlegger vi å åpne muligheten for å melde seg på retrite.
Så følg med på det også. Det skjer så mye spennende fremover, at jeg klarer nesten ikke å holde meg. Men altså, det her ble da en slags reisevlogg, det også. Og så håper jeg at jeg får tid til å lage en litt mer sånn skikkelig vloggepisode i morgen. Apropos det med sagnet om de her fjellene langs Helgelandskysten, følg med på reisevloggene til Brit Strikkenerd. Hun er på seilbåttur fra Frøya og nordover langs Helgelandskysten, og nå er hun på vei sørover igjen sammen med mann og barn, og legger ut en fantastisk episode hver dag. Jeg har ikke rukket å sett alle enda, det handler også om mangel på internett underveis for oss. Så jeg har masse å glede meg til. Og Brit viser bilder av mye av de fjellene jeg snakket om, og forteller litt om dem hun også. Ok, vi ses plutselig igjen. Ha det bra!